Yes, da, men da er vi i gang. Kan si det igjen, og til dem som eventuelt ikke er i dag, at det ligger to eksamensoppgaver på Fronter. Fra det tidligere logistikkurset som het det samme. De har meget begrenset relevans for det faget her. Det er bare noe som blitt lagt ut av dem som satt opp den siden. Jeg må bare si det til dere, så dere er klar over det, og ikke tror at dere er kjempeforberedt på eksamen etter å ha løst dem to. De har jo sin relevans, selvfølgelig, men det er litt annet vi skal se på i det kurset her enn det som er gjennomgått der, da. Så, i dag, først litt, det var da, det var, jeg ville ikke jobbe med oss i dag, altså. Det er, jeg synes jeg må huske alle slidene, så vi kan ta det. Ja. Tur ikke. Hvis ikke får jeg dra og skrive dem ut, og så får jeg tegne dem på tavla. Dette var jo... Ja, jeg har... Den er på vei, så. Men den... Der kom den. Prøv den på nytt, ja. Kunne fått seg en skikkelig PDF-leser inn i den der, da. Men, jeg trodde det var PowerPoint som alltid var problemet, men det var tydeligvis ikke det. Da satser vi på at det går greit resten av timen. Så, sist gang var det litt sånn kjapt. Vi gikk gjennom litt hva usikkerhet og beslutninger faktisk var for noe. Litt sånn banale betegnelser og hvordan vi så på det. Vi så på noen igjen ganske enkle og banale eksempler da, på et beslutningsproblem. Vi hadde det der Pakals wager, og vi hadde den der med paraplyen. Som igjen er den eksempler. Og så så vi litt på om vi kunne si hvordan mennesker skal handle, da. Vi så litt på, ja, det var en del filosofiske aspekter her, og kanskje ikke nødvendigvis så relevant for det vi skal gjøre videre i faget, men det er greit å ha med seg, og det er greit å ha det i bakhovet når man skal ta avgjørelser og beslutninger da, under usikkerhet. Hvordan tenker mennesker og den type ting. Skal ikke bruke noe mer tid på filosofi i resten av faget, tror jeg. Så ikke jeg har veldig god tid mot slutten av semesteret. Så vi så den her siste uke. Det var et eksempel på en sånn beslutningsmatrise. Og i dag da, så skal vi prøve å karakterisere litt sånne beslutningsproblemer. Litt formelt. Og få dem på en standard form da, som i alle fall skal... Om vi ikke skal bruke det gjennom hele kurset, nødvendigvis den formen, så det er greit å ha i bakhodet når du skal sette opp et sånt problem, hvordan vi karakteriserer det her. Vi skal se litt videre på de her beslutningsmatrisene, generalisere det litt. Vi hadde jo en veldig enkel en som vi så på sist. Nå skal vi ta det generelle tilfellet og se litt hva vi kan få ut av det. Og vi skal se litt på nytteteori og von Neumann-Morgenstern-teoriene. Jeg regner med at en god del av det vi går gjennom i timen i dag, avfallet for en del, vil være kjent fra før.
vi skal gå litt, ta litt enkel statistikk og den type ting. Men det greit å få repetert i det, for ellers vi vet at vi er klar på det som kommer videre. Så nå skal vi skal prøve å generalisere et beslutningsproblem. Og sånn generelt sett, så i alle fall det vi kommer til å være borte i det faget her, så kan vi generalisere det langs tre dimensjoner. Den første dimensjonen, det er alternativene du har. Altså, det er dine valg. Sånn som vi så siste gang da, med det paraplyeksempelet, så er det jo da om du skulle velge å ta med deg paraply, eller om du ikke skulle ha med deg. Så det vil jo være de alternativene i det tilfellet. Og så har vi states of nature, eller tilstander da. Det er jo ting du ikke nødvendigvis... Ja, du kan jo vite litt om det, sannsynligheten for det. Som sist så hadde vi jo regnet litt på det, og sett på litt historiske værdata og sånt, og funnet ut at det var en viss sjanse for at det begynte å regne hvis det var sol på morgenen, og så videre. Og det er jo typisk ting du ikke vet noe om før du har, du vet ikke utfallet av det her, før du nødvendigvis har tatt et valg da. Og til slutt, utfallet. Det som vi sa, vi hadde et valg, og så fikk vi en tilstand, og da hadde vi et utfall da, til slutt. Sånn som vi så på den her Pascal's wager, så hadde vi to alternativer. Vi hadde to tilstander, og da 2 ganger 2, 4 utfall. Så, som sagt, etter vi har valgt et alternativ, så observerer vi da tilstanden, og da blir da utfallet sikkert. Og det er selvfølgelig først da utfallet er sikkert, og det er da du ser konsekvensene av ditt valg og den type ting. Så for et sånn her beslutningsproblem, så vil vi da ha en vektor med alternativer, eller et sett av alternativer, om du vil. Det er ikke så viktig hva vi kaller det, men i alle fall så kan vi skrive den på den måten her. Vi har alternativvektoren A, som består av opp til n elementer. Da. Vi skal ikke ta for oss tilfellene her der du har uendelig mange valg. Du kan jo tenke deg at man har det også. Men vi skal se der man har endelig antall valg fra 1 til n. Vi har en vektor med tilstander, 1 til m. Det må nødvendigvis ikke være like mange tilstander som det er valg. Og da vil vi selvfølgelig ha n vektorer med utfall, altså en utfallsvektor for hvert valg vi gjør. Og utfallet da selvfølgelig avhengig av både valget og tilstand. Som vi sa, kan vi observere denne her etter vi har gjort et valg, observert tilstand. Så, da blir den generelle beslutningsmatrisen senest sånn ut, eller om tabell, eller hva man vil kalle det. Det er ikke så nøye det om man kaller det en matrise, eller om man kaller det en tabell. Det viktigste er at man har tilstandene, alternativene og de mulige utfallene inni her da. Da vil du ha n mulige alternativer, m utfall og n gange m. M tilstander og n gange m mulige utfall. Da. Så som vi så,
vi kan gå tilbake til den den her. Nå var den på litt annen, litt mer linje av den type, men da har vi jo utfallene våre her, våre tilstander her, og selvfølgelig alternativene helt til venstre. Videre, når vi formulerer problemet på den måten her, altså vi har et sett med alternativer, vi har et sett med tilstander og et sett med utfall. Da den som skal gjøre beslutninger, altså beslutningstager, kan kun ha preferanse når det kommer til utfallet. Dersom man har preferanse blant valgene, så er ikke det problemet riktig formulert. Da må du omformulere det, og så må den preferansen da gjenspeiles i utkommene, i stedet for utfallene, i stedet for alternativene. Det kan jo være, det er jo mange eksempler, vil jeg nå si, der man tenker at man har forskjellige valg, men kanskje man ikke er helt indifferent i forhold til hva man velger. Men det må tas ut av de her valgalternativene da, og føres inn i utfallet. Sånn at man ikke har noe preferanse der. Du skal kun velge etter hva mulig utfall er. Videre så må hvert eneste alternativ og hver kombinasjon av alternativ og tilstand må være mulig. Vi vet jo ikke tilstanden før vi har valgt et alternativ. Og hvis vi da har et alternativ og en tilstand som da ikke er mulig sammen i en kombinasjon, så vil jo det her bli rimelig misspesifisert da, dersom man tar et alternativ og observerer en tilstand og man ikke har et mulig utfall der. Så igjen, høres veldig greit ut. Begge de her kan være litt tricky da, hvis man skal sette opp et problem, men det er viktig bare å ha det i bakhodet. Man skal kun se på utfallet, eller ha preferanse om utfallet, og alle kombinasjoner med alternativ og tilstand må være mulig. Har du et eksempel på det? Der alternativ og tilstand ikke er mulig. Men vi prøver å tenke oss da. Prøve å la meg tenke litt på det, så skal jeg komme tilbake. Det er jo mer et formelt krav, ikke sant, til hvordan man setter opp. Men selvfølgelig, det er mulig, og da har man jo et misspesifisert problem. Jeg skal tenke litt på det, så om jeg skal komme på det i løpet av timen. Så, sånn som jeg har formulert det nå, det betyr jo også at denne beslutningstakeren, han må være klar over alle mulige tilstander som vi kan observere i fremtiden. Og det er jo ikke gitt at man er det. Man kan jo tenke seg at det er mye man kanskje ikke har tatt i beregning som kan skje. Men sånn som det er formulert her, så må man vite alle mulige tilstander. Så, sånn som jeg satte opp også, så er det to scenarier som skiller seg ut da, når det kommer til grad av usikkerhet som er i det her, i denne problemstillingen. Vi vet alle tilstandene, men vi vet ingenting mer. Vi kan gå tilbake til det vi hadde
i forrige uke, på mandag var det. Der vi hadde sol og regn, og sol og sol, som to mulige tilstander. Og da vet vi kun dem. Vi vet at det er binært vær, da, enten regn eller sol. Men vi vet ikke noe om sannsynlighetene forbundet med det i det hele tatt. Og selvfølgelig, som motvekt til det da, det var jo det vi så på sist. Du vet alle tilstander, og du vet sannsynlighetene for hver enkelt tilstand. Selvfølgelig, du har mange tilfeller mellom det her, ikke sant? Der du vet kanskje litt om sannsynlighetene, du har et estimat og så videre. Men du, dem her som skiller seg klart ut. Og selvfølgelig, du har også, kan du også ha tilfeller der da enda mer usikkerhet, der du ikke vet engang, men da kommer du jo utenfor det her rammeverket da. Også om vi vet ting sikkert, så blir jo det enda mer sikkert enn det her. Så da er ikke så relevant for oss. Men i alle fall, begge de her tilfellene representerer usikkerhet i et valg. Men i det andre tilfellet her, selvfølgelig når du vet sannsynligheten for at det skal regne etter det har vært sol, og at det skal fortsette å være sol resten av dagen, så vet du mer enn det første tilfellet her når du kun vet at det er det som er mulig. Så igjen, de representerer to forskjellige grader av usikkerhet av de her to alternativene. Og det første alternativet her, der du vet alle tilstandene, men du vet ikke noe om sannsynlighetene her, det blir igjen veldig sånn filosofisk. Og det er vel hovedsakelig filosofisk teori de tar for seg det problemet. Så vi skal ikke se noe særlig på vi skal ikke se på det helt tatt. Det er tilfellet der vi vet alle alternativene, men vi har ikke noe anelse om hva som skal skje. Likevel sånn vi kan si litt om det, sånn kjapt. Vi kan analysere det dersom vi legger spesiell vekt da, på veldig dårlige eller veldig gode utfall. Så man har noe som heter maksminregelen når man ser på type sånne problemer der du ikke vet noe om sannsynligheten for de forskjellige tilstandene. Og den går ut da på at man skal maksimere det minste utfallet. Altså du har, ja vi kan, det var dårlig med kritt der, men vi kan jo bare ta det muntlig. Altså du ønsker å se på hvert alternativ, og så skal du velge det alternativet som gir størst minimum da. Altså vi kan ta et enkelt eksempel da. Du har alternativ 1 og 2, og vi har tilstand 1 og 2, som vi ikke vet noe som helst om. Vi vet at alternativ 1, det gir oss 200 kroner i tilstand 1, og 300 kroner i tilstand 2. Alternativ 2 gir oss 150 i tilstand 1, og 1000 kroner i tilstand 2. Selvfølgelig hadde jeg spurt dere om hva dere ville ha valgt her. Hva ville dere ha valgt? Alternativ 1 eller alternativ 2? Husk på, vi vet ingenting om sannsynlighetene. Det er et rimelig rasjonelt valg, vil jeg tro. Men den maks-min-regelen, altså maksimer minimum, maksimere det minste
Altså alternativ 1 i det tilfellet her da. Eller tilstand 1, som gir det minste på begge to. Maksimere den, og se at det er alternativ 1 som du velger etter det. Ekstremt pessimistisk. Jeg tror ikke... Det er vel ikke noe særlig, jeg vil si, at... Ja, rimelig pessimistisk og lite tro på ja, det spillet du utfører i alle fall. Så ja, du maksimerer det minimale. Og vi kan også, det er jo en tilsvarende her, der vi legger vekt på den største. Altså vi maksimerer det største, og da vil du selvfølgelig valgt alternativ 2, siden 1000 er større enn 300. Men igjen så kunne jo, hvis du hadde, du kunne endt opp med å, hvis du skulle ha betalt 10.000 av der, så ville du fortsatt ha valgt det hvis du hadde sett på sånn maks i maks-regel, heter det da, altså man velger det som gir størst avkastning. Og selvfølgelig, det er idiotisk, rett og slett. Det er bare å få kaste med en gang. Det er helt ubrukelig. Selvfølgelig, filosofisk, så kan du begynne å ta masse utsvevende diskusjoner angående her. Men som sagt, nå har det ikke skjedd det her. Glem det. Ha det i bakhodet, men det her er meget lite relevant. Men greit å ha vært borte i det. Og se det. Så vi hopper rett til det tilfellet som var nummer 2 på den lista. Og si at nå vet vi at hver enkelt tilstand har en sannsynlighet. PJ, altså SJ, en tilstand, har en tilstand PJ. Selvfølgelig, det der husker dere sikkert fra statistikken, at alle sannsynligheter må være større eller lik null. Bare ta at det tegnet der, det betyr for alle. Så det er greit. Før eller siden så kommer dere bort til det, så er det greit å bare lære seg så fort som mulig. Så det som det står her da, at vi har jo M-tilstander, var det vel, men vi indekserer hver enkelt med jod. Så sannsynligheten for hver av de tilstandene må være null eller positiv. Da. Selvfølgelig de kan jo ikke være over ena, men det sier jo det her, at summen av alle sannsynlighetene må være én. Altså vi kan ikke oppleve at vi får en tilstand som vi ikke har med i beregninga. Så de sannsynlighetene da, som vi skal bruke, hvor får vi dem fra? Selvfølgelig i en oppgave så kan den være oppgitt. Jeg så det var på eksamen i det logistikkfaget, så var det oppgitt. Det var en sånn supply-båt som skulle levere noe til en oljeinstallasjon, og så hadde du en sannsynligheten for etterspørselen på den installasjonen, og du måtte justere størrelsen på denne båten. Og du hadde gitt noen sannsynligheter for denne etterspørselen. Da. Men hvor får vi de her sannsynlighetene fra? De er jo ikke gitt alltid i en oppgave. Selvfølgelig kanskje i en oppgave vi løser, så er de gitt, men sånn ellers så er vi dem ikke gitt. Så er det noen som har noen forslag hvor vi henter dem fra? Historiske data. Ja, absolutt. Det er jo kanskje det mest relevante, absolutt, at vi henter det fra historiske data. Andre tilfeller der vi kan ha
Enn for eksempel, hvis du skal spille lotto, hvor henter du det fra da? Hvor mange som kjøper og hvor stor andel det er? Ja, det blir jo utfallet. Da må man se på utfallet, når man ser hvor mange som har handlet. For da er det vel, det er noen sånn prosentvis antall sats over hvor mange som har kjøpt, som går til første og andre og tredje og jeg vet ikke hvor mange, femte prøve. Men selvfølgelig, når man har sånne enkle pengespill, så er det en gitt sannsynlighet, ikke sant, for at du vinner. Det er vel 1 til 5,3 millioner eller noe sånt, for at du vinner første premien i lotto. Så det er to tilfeller. Enten kan man regne dem ut helt eksplisitt og få helt korrekt svar. Men i de fleste tilfellene så er det jo historiske data som gjelder. Og man må jo ofte ta en del antagelser når man skal komme fram med de her sannsynlighetene. Så da skal vi hoppe videre litt til forventet nytteteori. Dere har vel alle vært borti nytteteori tidligere, vil jeg tro. Så det blir jo sikkert mest repetisjon. Men igjen så er jo det et verktøy da, for å gjøre beslutninger under usikkerhet. Så vi skal ta en enkel gjennomgang av det i dag. Så bare litt historie. Det startet med den sveitsiske matematikeren Bernoulli i 1738. Som ja, han hadde jo mange gode arbeid, han, men blant annet det her da. Det ble ikke helt formalisert. Så for at det her, ja, hans antagelser og den type ting skulle fungere da, så kom i 1947 kom von Neumann Morgenstern med et teorem som sa at dersom et individs preferanse da, følger fire aksiomer, så har vi en nyttefunksjon for dette individet. Så et aksiom da, det er jo en grunnstein som du bruker til å gå videre med noe. En byggestein, om man vil tro, for å utvikle denne teorien. Så de fire aksiomene, de er, jeg tror vi skal skrive dem opp på tavla, så vi har dem. Vi skal se litt på noen tilfeller litt senere. Så vi har det første, som er da det som går på kompletthet av det her rommet da, av mulige lotteri eller valg, om du vil. Så har vi at vi har L og M, som er to former for lotteri. Og da må vi, da har vi et krav at enten så foretrekker du M, eller så foretrekker du L, eller så er du indifferent overfor de her to utfallene, da, eller lotteriene. Så det høres jo ganske opplagt ut egentlig at det må være sånn, at du setter det som et krav. Videre så har vi at dersom du foretrekker L eller er indifferent, nei, du foretrekker M eller er indifferent mot L, du foretrekker, eller indifferent i forhold til N mot M,
Og da må jo selvfølgelig du foretrekk N foran L. Dette er nødvendigvis ikke selvfølgelig noe sånn som vi ser det nå, og som man tenker seg om at ja, jeg foretrekker én ting og foran en annen ting og så videre og så videre, så virker det jo veldig, veldig opplagt at det må være på den måten. Det er ikke nødvendigvis alltid like opplagt når man begynner med komplekse valg og den type ting, at du foretrekker at det her holder. Da. Og vi skal, dersom vi får tid i neste time, så skal vi prøve å se på et eksempel som der den her mener og et annet aksjon blir brutt. Da. Videre, noe som er rimelig viktig for at dette helt tatt skal fungere, det er at hvis vi har det tilfellet her, du foretrekker eller indifferent med N over M, og samme med N, M, M over L, da må det eksistere en sannsynlighet, P, den vet vi at den er en plass mellom 0 og 1. Så at det ble veldig langt. Det er noe vi ser da, helt sitt, og du er kanskje litt vanskelig, men har det i hvert fall her. Og igjen, så når man begynner å se litt på det og vurdere det, så høres det jo litt fornuftig ut. Vi skal også se litt på hvordan det her kan brukes, mest sannsynlig i neste time. Og til slutt så har vi det her, som sier at dersom du foretrekker M over L, eller er indifferent, og for hvilket som helst lotteri eller utfall N, da, så vil du igjen, og hvilken som helst sannsynlighet, så vil du skal være P, ja, L, ja. PM pluss så det her er vel den som ofte er vanskeligst å tilfredsstille når man ser på litt empiriske studier og så videre. Den sier jo egentlig at dersom du har to muligheter, eller to mulige lotterier, og foretrekker den ene for den andre, så har ikke noe å si, du skal fortsatt foretrekke den ene for den andre, selv om vi legger til noe som er helt uavhengig av det her lotteriet. Så det er det jeg i praksis sier. Og vi skal se også et eksempel, forhåpentligvis i neste time, der det her ikke nødvendigvis er like opplagt som man skal tro at det er. Så jeg tror ja, vi kan begynne på den her i timen her. Så det her har dere sikkert gjort før. Lage en nyttefunksjon. Så da bruker vi ofte den der indifferent overfor forskjellige valg. Altså, du er indifferent i forhold til å få 100 kroner sikkert i forhold til at det er 50% sjanse at du får 150 eller 50 kroner. Det er den type ting vi bruker da, for å,
for å lage en nyttefunksjon. Men selvfølgelig, igjen, så vi må stille noen spørsmål her for å få til det her. Så da har vi den CE-metoden, Certainty Equivalence. Det er at igjen, du stiller for eksempel et spørsmål da, til en dersom du har 50% sjanse da, for å få 200 kroner, eller ingenting. Ja, altså 50% sjanse til 200, 50% sjanse at du får 100. Nei, ingenting. Hva ville du da ha godtatt sikkert for å gi fra deg muligheten til å spille det spillet? Ja, altså, du har 50% sjanse at du får 200 kroner. 50% sjanse at du ikke får ingenting. Du kan gi fra deg muligheten til å spille det spillet mot et sikkert beløp. Så det var 50 kroner. Såpass. Ganske risikosøkende, med andre ord. Ja, det er vel det som er nøytral verdi på det spillet, ikke? Jo, det blir vel det. Forventet verdi er jo 100, da. Risikoavers, mener jeg selvfølgelig. Jeg tror kanskje jeg misforstod hva du sa om de tallene. Ja, nei, men det er ikke så farlig. Det viktigste, det er sånn man setter opp en type. Og igjen, ikke sant, det her, når du stiller sånne spørsmål da, for å lage en nyttefunksjon for en person, det kan jo da komme an på dagsformen, rett og slett hva du svarer. Om du føler deg heldig, eller om du føler deg rik eller fattig, og alt sånt. Det er veldig, ja, hva skal man si? Det er ikke nødvendigvis helt fast bestemt. Jeg vet ikke min egen nyttefunksjon, og det er vel den færreste som vet. Det er sånt det endrer seg. Sikkert daglig. Den andre metoden er jo da å se på probability equivalence, eller PE. Og da ser man jo på den sannsynligheten man krever for å motta, for eksempel 200 kroner. I stedet da, der har du jo gitt et fast alternativ, og den sannsynligheten vi ser på. Så jeg tror vi tar 15 minutters pause nå, og så fortsetter vi 10:15.